Dagens tema hadde jeg tenkt skulle være litt om det som en del politikere snakker om, naturlig nok, og det er arbeidslivet. Siv Jensen uttalte her på et møte om disse tingene at hun viste til de funksjonshemmede, de som var organisert i blant annet Norges Handikapforbund, og hvor mange som står utenfor arbeidslivet av dem. At her måtte det gjøres noe, her måtte politikerne gripe fatt i det. Vel, jeg tror neppe at hva politikerne gjør hjelper veldig lite egentlig. Det viser seg at det er helt andre som må gripe fatt i dette og gjøre det mer attraktivt. Ikke bare attraktivt, men også endre sine holdninger i forhold til bevegelsehemmede, andre funksjonshemmede, synshemmede, hørselhemmede og ellers. Vi har en holdning her i samfunnet som viser seg å være veldig negativt ladet og fordomsfull. Og dette også ser vi tydelig igjen i arbeidslivet. En annen viktig del er jo dette med universell og utforming, det vil si dette med tilgjengelighet. Hvor mange arbeidsplasser er egentlig tilrettelagt for funksjonshemmede? Når vi ser i dag at mange forretninger, offentlige bygg, skoler, det ene med andre, er lite tilrettelagt for denne gruppen i samfunnet. Jeg var da merket i disse brillene som var både litt skakke og skjeve. For da den var der sånn, eller da ser jo ikke jeg så mye. Og der har vi jo litt av problemet med oss mennesker. Når vi blir eldre, så begynner synet å svekkes, og det meste blir sånn tåkelagt nesten. Og, men tilbake til dette med arbeidsgiverne. Jeg har en følelse av at mange arbeidsgivere stiller høye krav til arbeidstakerne, og da er det en stor del som faller utenom dette tilbudet, dette markedet, og har ingen eller få muligheter til å komme inn i arbeidslivet. Det kan man jo også se på folk som har gått lenge arbeidsledig. De blir sett ned på skeptisk, og på mange måter føler seg utenfor. Så jeg tror det som må skje, det er egentlig en stor endring i samfunnet, en holdningsendring, og ikke minst også hvilke krav en stiller til de som jobber. At ikke alle kan yte 100%, eller 110, eller 120, eller 150, eller 200%, som jo ofte er tilfelle. Og på den måten så skaper vi et forskjellssamfunn. Vi ser jo også for eksempel innenfor NAV, med alle de fordommene og holdningene de sitter med, mange saksbehandlinger og sjefer og avdelingssjefer, hvordan de har så enormt mye fordommer mot denne rekke funksjonshemmede, og ofte også totalt mangel på innsikt. Og så lenge samfunnet er slik, og ikke minst blant politikere, så hva kan vi vente oss? Ikke de store forbedringer når det gjelder denne gruppen, og den er jo ganske stor totalt sett. Så her er det helt andre virkemidler som må til å endre oppfatningen når det gjelder funksjonshemmede. Jeg har jo vært, jeg tror det måtte være på midten av 80-tallet, kanskje noe tidligere, at jeg ble engasjert i Norges Handikapforbund og fikk masse tillitsverv der.
var fylkesleder i Finnmark i en god del år, og senere også landsstyremedlem. Og senere, når jeg flyttet sørover, så var jeg redaktør for et fylkesblad i Buskerud, og var på utallige kursmøter, konferanser og det ene med det andre, ferier og fritidsaktiviteter når det gjaldt medlemmer av Norges Handikapforbund, og møtte deres hverdag i stor grad. Og jeg kan ikke si enda i dag at jeg kanskje vet så veldig mye om den gruppen. En del vet jeg, en del erfaringer gjorde jeg, og fikk en del innsikt på nært hold når det gjaldt ulike grupper av funksjonshemmede. Men hvor skoen trykker mest, og hvordan det er å leve med en funksjonshemming, det kan ikke jeg si at jeg har egne erfaringer i. Men jeg opplevde og møtte mange mennesker innenfor denne gruppen. De som satt i rullestol var trafikkskadde, og jeg ville si at veldig mange av dem var veldig funksjonelle. Det ville fint greie å ha en jobb, om ikke full jobb, men likevel. Men de kom hverken inn på arbeidsplassen, det var ikke tilrettelagt toaletter, det var ikke engangspartiet trapper og mye annet som gjorde og hindret dem at de sto utenfor. Og så lenge arbeidsgiverne har den holdningen og ikke ser hva som bør gjøres, så hva kan man vente seg? Null og niks som regel. Og en annen ting som benevnt i et program, det var det at de hadde arbeidsgiver trengte etterutdanning, det var oppfølging og opplæring og intern skolering og sånt. Vel, min erfaring med det innen arbeidslivet eller yrkeslivet er så lite at det nesten ikke er verdt å nevne. Jeg har vært innenfor bedrifter hvor det ble gjort en del, eller sagt det skulle gjøres en del, og jeg kan vel telle på en hånd de dagene som man brukte til intern opplæring, kursing og så videre. Nå gjaldt dette små bedrifter, og som kanskje ikke hadde kapasitet, så ofte ble du kastet ut i arbeidet og måtte greie det så godt du kunne, og gjøre de oppgavene du skulle, og noe tid til overs for opplæring og skolering innan det bedriften var det lite eller ingen muligheter for. Det ville gå utover produksjonen, ikke det at den faglige kompetansen du hadde eller mangelen på den gjorde jo også at du kanskje ikke jobbet så effektivt som du kunne eller burde kunne. Men det var jo ikke noe problem, eller man så ikke det som kanskje noe problem. Det var veldig vanskelig å se hvor skoen trykket når man sto midt oppi det. Man så ikke skogen for bare trær, eller hvordan det uttrykkes. Så jeg har liten eller særlig ingen tro på at bedriftene gjør så veldig mye, spesielt ikke mindre bedrifter. Når du først har fått jobben, så får du greie deg så godt du kan, og noe planlegge og opplæring, det er det vel veldig lite av. Som bedriftene fikk penger for det, så brukte de det på noe annet, kan jeg tenke meg, sånn som jeg har erfart fra en del bedrifter at de gjorde. Penger fikk dem, så gav det inntrykk for at de hadde gjennomført et kurs eller en opplæring. Men de som skulle ha opplæring av kursene, de så ingenting eller lite til akkurat det. Så dette er ting som det må skje en kultur, en endring innen de bedriftene og blant bedriftsledere før vi kan forvente oss noe. At politikerne kan presse på, vel det kan du nok kanskje. Men om bedriftslederne vil høre på politikerne, nei, de hører jo ikke som regel på de ansatte heller i mange tilfeller. Og verre blir det jo. Så det er lite håp og tro for at det skjer noen endringer. Det må en revolusjon til.
sette kniven på stupen på kanskje de bedriftslederne.